Jeg heter Arvid, og dette en film jeg har laget selv om ting jeg liker å spise og ting jeg ikke liker å spise. Kom igjen! Karbonader I brød. Nam. Tre pakk med mais. Alt godt med mais. Løvbiff. Mini eller vanlig? Løvbiff med pøpersaus. Løvbiff med benge. Og pøkker potetter fra hov. Løvbiff. Jeg liker generelt løvbiff med div tilbehør, men liker ikke grønnsaker. Det dårlig. Herregud, det dårlig. Liker ikke. Liker ikke. Fy da. Herregud, det dårlig. Vil ikke ha. Nei, takk. Hva dette? Liker. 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 Jeg vet jeg deg. Nå skal jeg holde opp de pizzaene jeg synes aller, aller best. Nå peller løken til den god. Den holder jeg opp to ganger, for det ser bedt. Herregud, det går med vanlig grand, yes. Her gode ting som ost, deg og pepperoni. Jeg har puttet på oliven, det irriterer meg, for oliven ikke godt. Vannmelon, heller ikke godt. Nei, meieriprodukter enn det kjedelig det vet. Dasserøl, det går ikke an å spise, så det har jeg ikke noe for mening om. Men det et nødvendig objekt som man har. Nå må du begynne å filme, nå skal vi til sjokolade her, jeg liker det, det godt. Herregud, godteri det beste jeg vet. Fikk lunsj, topak. Det tørt, så det beste jeg vet er å dreke brød. Så fant jeg favoriten. Herregud, det godt. Tresis, det de beste tre smakene I hele verden. Samlet I en is, tresis. To går forskjellige ting I en pose, både søt og salt. Frøkt nøt. Unødvendig å blande frøkt med sjokolade. Deilig babygrøt som man spiser når man var baby. Jeg vil også ha babygrøt. Hvorfor det bare unger som får spise babygrøt da? Herregud, jeg vil også ha babygrøt. Det godt.